hadde akkurat kommet inn døra der, da jeg hørte et voldsomt drønn. Det var jo fra eksplosjonen. Og det kom veldig kjapt meldinger på samband om skader i området. En politipatrulje var rett i nærområdet og begynte også å gi situasjonsrapport fra området. Sa jeg på sambandet at dette her, det er en terrorhandling. Det var fordi at patruljer som var på vei til stedet, patruljer som allerede hadde kommet, skulle være klar over hva vi sto ovenfor i forhold til at det kunne være flere bomber som var plassert ut. Det kunne være gjerningsmenn, bevepnede gjerningsmenn i drift, slik at alle var klar over det. Og jeg så på motsatt side av gata, der sto utrykningsleder fra brannvesenet, Bjørn Arnesen. Han sto helt alene der, for trykket fra bomba hadde ødelagt portene på hovedbrannstasjonen som ligger der, så de kom ikke ut med sitt eget materiell.